Morn! Snu oss, prat med smekken. Ah. God kveld og velkommen til Snusprat med smekken. I dag så skal vi prate om Jacobsons Strong Cola. Dette er en veldig artig snus ifra Gotland Snus, og den har jo da, som navnet tilsier, en smak ta cola. Men vi kommer tilbake til smaken litt senere. Som jeg sikkert kommer til å nevne i mange en snusprat, så har jeg jo støtt vært litt skeptisk til snus med smak. Når det ikke har vært snakk om en mintvariant, inkludert wintergreen, kanskje med unntak ta lakris. Dette tror jeg ble en rar setning. Prøver jeg en gang til. Det jeg mener er at jeg har vært skeptisk til snus med smak, bortsett ifra mint og lakris. Det ble bedre nå, tror jeg. Ja. Men jo mer jeg prøver, jo mer ser jeg jo det at det er jo absolutt mulig å få til en realistisk smak, selv om det er kombinert med tobakk. Før vi skal prate om lukt og smak, så tar vi en kikk på boksen. Strong Cola, Gotland Snus, Jacobsons, og det samme en runde til. Porsjon 20 gram, gotlandsnus.se. På lokket står det sterkt porsjonsnus, Gotland Snus, Jacobsons Strong Cola. Vi har et kompass, og inni catchlidet er det en nautisk stjerne. Nikotininnholdet er på 14 mg per gram. Dette er 1 grams porsjoner, og fuktigheten den er på 50%. Dette er det nye designet på Jacobsons boksa, men om vi får se de andre slik som mint og wintergreen til salgs her i Norge, det er jeg usikker på om vi rekker. For snart er det over. Snart får vi ikke se bokser som dette mer. Da er det bent høye bokser, ja, det er ikke så langt unna fargen da. Fargen er ikke så langt unna, men det blir størselig. Det blir veldig størselig. Takk. Jo. Det finnes jo et par andre snuser med cola-smak på markedet, men Jacobsons Strong Cola, den tar kaka, altså. Når du åpner boksen, så lufter det slik lang, tynn, saftig som du fikk kjøpt på kiosken, koster like 2-3 kroner på 90-tallet, lufter akkurat som det. Og det er lite tobakslukt å kjenne i denne snusen. Du kjenner at den er der, men cola-lukta er helt klart på topp. Kjem ikke helt over og god jobb de har gjort med cola-smaken på denne her, altså det er helt utrolig. Andre snuser med cola-smak som jeg kjemper på on the top of my head er vel Offroad Cola og Odens Extreme Cola, eller Cola Extreme. Men denne her er noe for seg selv, altså det er tydelig at Gotland Snus de er på vei oppover nå, og det er absolutt ikke et merke du bør overse. Etter en stund så begynner det å komme en tobakssmak med litt salt ifra porsjonen. Men det er ganske mildt, og det er ikke i vegen for cola-smaken på noen måte, og jeg vil si at de to smakene utfyller den overraskende godt. Den gir en nok litt mer enn for eksempel Jacobsons Wintergreen, men i motsetning til for eksempel Jacobsons Melon Sterk Slim White Dry Porsjon, så synes jeg ikke denne her har noe kvalmende smak i det hele tatt. Jeg blir nesten mer fascinert over hvor god mix cola og tobakk egentlig er. Og dersom du skal prøve en prell med Jacobsons Strong Cola, så vil jeg veldig sterkt råde deg til å ta et glass med cola. Attot, det er bare sirkel over åen, altså det er en super kombo. Og dersom du som jeg vil spare noen kroner på snushandlinga, så vil jeg råde deg til at du sjekker ut snus1.no. De sponsorer ikke dette innholdet her, jeg vil nå bare gi deg et lite tips oss snuser imellom. Så det var egentlig det. Jacobsons Strong Cola er en fantastisk god cola-snus, altså. Skal du ha cola-snus, så... Denne. Ah, Gotland Snus leverer, og jeg takker for meg. Takk for at du så på. Smekken øt! Morn! Vilt kamera.